Velkommen til Romby! I dag kommer kongen, og vi to er verter, så vi skal vise han litt rundt. Så skal han snakke med litt med ungdommer. Det er noen som skal presentere et nysgjerrig PR-prosjekt for han. Det er jo mye som har skjedd her i forbindelse med lesing, satte på lesing i Romby. Og så har han jo ikke vært i Romby før. Ikke hver dag har sett kongen, så han sa i hvert fall at det var greit å være her i Romby, og at det er en grei plass å bo. Hvordan skal kongen oppnå dette besøket i Romby? Jeg skal vel ikke oppnå så mye, men det er, jeg er jo interessert i barn og ungdom. Og så er det en annen grunn til at jeg er her, og det er at jeg ikke har vært her før, rett og slett. I dag skal kakemesteren ha besøk av kongen for første gang. Vi gleder oss veldig. Vi skal vise han all produksjonen som vi gjør løpet av året. Og vi har hele staben vår med oss i dag. Så det blir pannekaker og julekaker. Ja, nå kommer kongen først og fremst. Det er jo det hyggeligste da. Men han vil jo få litt musikkunderholdning her, og han vil bli presentert historien og bedriften Hillestad. Og i tillegg så vil han ta del i litt smykkeproduksjon. Og så vil han jo da få hilse på mine foreldre som har fått kongens fortjenestemedalje til gull. Og ellers så tror jeg de 40 minuttene er over når smykket er ferdig.